Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei, hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp, Snapp, Snute, og jeg som snakker nå heter Sveinung. Men den som var med meg å snakke med, og si hei, hører du meg? Hun heter for... Krista! Ja! Det er meg. Ja, det er jenta mi. Så det jeg tenkte er at du og jeg skulle prøve å lage en sånn liten snipp-snapp-episode sammen. Er du klar for det, eller? Ja! Ja, og så da skal faktisk du få en rolle. Husker, ja! Husker du hvilken rolle du skulle få? Muserolle? Ja, muserolle. Fordi det eventyret som du og jeg skal fortelle til snuten i dag, det heter faktisk «Hvorfor hunden og katten er fiender». Og i det eventyret, så er det faktisk med en mus, og den musa, den skal du være. Ja, jeg gleder meg. Men altså, det er jo egentlig litt rart at hunden og katten er så uvenner, da. Ja, men jeg har sett på TV at en hund og katt har kranglet sammen, så ja. Jenta gikk opp i et tre, ja. og så kom hunden opp. I treet, ja. Og så kom elefanten opp i treet. Elefanten også? Er de også uvenner med hund og katten? Ja, og så kom det en løve. Og så kom det en tiger. Så klatret jenta ned. Ja. Så var musa helt på toppen. Ja. Vet du at det er noen ganger man kaller, hvis mennesker er uvenner med hverandre, ja. Så sier man noen ganger at de krangler som hund og katt. Har du hørt det før? Nei, jeg sier aldri det. Jeg sier bare at slutt, jeg vil ikke. Ja, det er sant. Hvis man krangler, så bør man si slutt, jeg vil ikke. Eller så kan man, hvis noen ikke vil at de andre skal gjøre det hvis det blir for mye bråk, så kan de gjøre sånn. Ja, sånn, ja, ut med armene, og så ta dem fra hverandre. Ja. Ja. Men skal vi ta oss og begynne å fortelle eventyr, og så kanskje finne ut av hvorfor hunden og katten er fiender, eller? Ja! Men hva er det vi må gjøre da, før vi begynner å fortelle eventyr? Vi må si... Magiske eventyrordene! Ja! Og hva er det her for noe? Det var en tang, det var en slang... Det var en gang! Det var en gang, ja. Skal vi gjøre sånn som vi pleier da? Jeg teller til tre, ja. Og så sier vi det sammen. Ja. Ok. Men da må alle snutene være med også da. Ja! Ja. Ok, er du klar? Jeg teller til tre, og så sier vi det var en gang sammen. Ja. Ok. En, to, tre! Det var en gang! Det var en gang for lenge siden at det bodde en mann og en kone sammen med hund og katten deres i et hus like i kanten av en stor skog. I riket hvor mannen og kona bodde, levde folket under fattige kår, og de fleste gikk rundt med fillete klær. Men mannen og kona levde godt i huset sammen med hunden og katten deres. Mat hadde de både mye og godt av, og klærne deres var av den beste ull som kunne oppdrives. Noe særlig av gull og sølv hadde de ikke, bortsett fra en simpel ring av tinn. Den var ikke mye å se på, men siden ringen minnet konen om hennes kjære mor, hadde hun ikke hatt hjerte til å kvitte seg med den, selv så stygg og simpel den var. Lite visste konen at det var nettopp denne ringen som var grunnen til at de levde et så godt liv. Ringen var nemlig magisk, og gjorde at den som eide den aldri skulle mangle noe, verken av god mat eller bra klær. En dag kom det en kremmer som lurte på om mannen og kona hadde noe å selge. «Tja, vi mangler ingenting, men vi har heller ikke stort å selge», sa kona til kremmeren og tok frem ringen av tinn etter moren. «Men jeg lurer likevel på om jeg har noe her du kan få kjøpt», sa kona. «Jeg bruker den jo aldri,
og nå er det så lenge siden mor døde, at den for det meste bare ligger her i skuffen og støver bort. Bedre å selge den og få noe for den. Kona solgte ringen til kremmeren for en slikt og ingenting, og sannelig min hatt. Rett etter at ringen var ute av huset, kom fattigdommen inn. Alt som hadde gått i orden før, som mat på bord og klær på kroppen, løste seg plutselig ikke av seg selv, og de falt inn i en nød de aldri før hadde kjent. Dagene gikk, og nøden ble bare verre og verre. Til slutt var det så lite mat i hus at de hadde begynt å koke læret på skoene og beltene sine, bare for å få seg noe mat i livet. En dag møttes hunden og katten i huset for å finne råd. «Vi må finne på noe! Vi kan ikke bare sitte her og se på at mannen og kona sulter i hjel heller!» «Bush!» sa hunden. «Du har rett. Noe må gjøres.» «Miau!» «Men hva?» sa katten. «Jeg tror jeg vet det. Du husker da kona solgte den gamle ringen etter moren sin?» «Ja, hvordan det?» «Jeg er helt sikker på at det er den som har holdt oss unna nød og elendighet. Tenk på det. Alt dette startet jo rett etter at ringen var ute av huset.» «Miau.» «Når du sier det. Men kremmerens hus ligger langt i utkanten av byen», sa katten. «Jeg vet at han låser alt av verdien i en kiste, som det er umulig å få opp for noen av oss.» De tenkte så det knaket. Det måtte jo finnes en løsning. Med ett ropte hun. «Jeg tror jeg har en idé!» «Jaså?» «Kister er laget av tre, ikke sant?» «Sant.» «Mus kan gnage hull i tre, ikke sant?» «Sant nok det.» «Du fanger mus, ikke sant?» «Hva er dette her? Er det gjetteleken?» «Miau.» «Ja, jeg fanger mus. Men hva har det med saken å gjøre?» «Skjønner du ikke? Hvis du får tak i en mus og får den til å gnage hull i kisten hvor ringen ligger, så kan musa bare gå inn og hente ringen for oss.» «Og du tror en mus bare gjør sånt uten videre?» «Tja, hvis du lover å spare livet dens og resten av familien så lenge de lever, så vil jeg nok tro de er interessert», sa hunden med et smil. «Genialt!» ropte katten. Og så dro den av gårde og fant en mus, og inngikk en avtale den ikke kunne si nei til. «Så alt jeg skal gjøre er å gnage et hull på en treskiste og hente ring og ting. Og så lover du å aldri spise meg og familien min.» «Det stemmer. Så, kan jeg, vi, regne med deg?» «Det er en avtale.» Med det la hun, katten og musa ut på reisen til kremmerens hus for å hente ringen. Etter at det hadde gått langt og lenge og lenger enn langt, kom de endelig frem til der huset til kremmeren lå. Men mellom dem og huset rant det en stor og stri elv. «Å nei, en elv! Og jeg som ikke kan svømme eller noen ting!» «Å, fysj og føy! Vann! Er det noe jeg ikke kan fordra, så er det det!» «Miau!» «Ikke tenk på det! Hopp på ryggen min, så svømmer jeg dere over!» sa hun. Musa og katten hoppet opp på ryggen til hunden, og hunden la på svøm over elva. Da det var kommet over på den andre siden, sa katten til musa. «Husk nå hva jeg har sagt. Du piler inn og gnager deg gjennom kisteveggen og henter ut ringen til meg, oss. Og så er du og resten av familien din trygg for all evighet.» «Miau.» Musa trengte ikke å bli spurt to ganger. Den pilte inn, gnagde hullet i kista og hentet ut ringen. Så hoppet musa og katten opp på ryggen til hunden igjen og la i vei over til den andre siden av elva igjen. Da det var kommet nesten over, tok katten ringen i munnen, hoppet i land og la av gårde i full fart mot mannen og kona sitt hus. «Ha! Miau! Nå skal jeg komme hjem til mannen og kona med ringen i munnen helt alene, og du, din skabbete kjøter, miau, kommer til å få skjenn fordi du ikke har vært med på å hente den tilbake. Og du, din!» Katten løp, og hun fulgte etter hakk i hæl.
Men da de kom til byen de måtte igjennom for å komme til mannen og kona sitt hus, hoppet katten opp på et gjerde og videre opp på hustakene i byen. Mens hunden, som ikke var like smidig som katten, måtte snirkle seg frem og tilbake gjennom trange smug og ta seg over trafikerte veier som katten bare kunne hoppe over. Da hunden til sist kom frem til mannen og konas hus og braste inn døren, sto allerede katten der og fikk skryt av mannen og kona. «Å, det er litt av en katt, min sann. Dra ut helt alene og hente ringen tilbake til oss. Nei, flinkere dyr finnes ikke.» «Men ja, fra denne dag skal du gå inn og ut så mye du vil, og få så mye melk og drikke og fisk og spise at du sprekker, og pusen min.» «Og du?» sa mannen og så på hunden. «Du har vel bare vært ute og drevet dank som vanlig, ja?» «Bare tenker på deg selv, gjør du.» «Ja, min sann. Du skal få sove ute i hundehuset, din slabbedask. Og du kan bare glemme noe annet enn rester å spise heretter. Ut med deg, ville vi ikke.» Og så sendte de hunden på dør. På vei ut kunne hunden se at katten smilte et fornøyd glis for seg selv. «Dette skal du få igjen for, din sviker!» mumlet hunden, og gikk for å legge seg i det kalde og triste hundehuset. Etter det gikk det gjetord om hvordan katten hadde sviktet hunden. Og fra den dagen har hunder og katter vært fiender, og det er de nok enda. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute! Det var et stilig eventyr. Eller hva synes du, Krista? Ja, jeg synes det var kjempefint. Var det gøy også å være musa, eller? Ja, det var kjempegøy. Ja. Og jeg gleder meg til fredag. Gjør du det? Ja. Ja, det skjønner jeg godt. Det gjør jeg også. For det er noe av det beste jeg vet. Det er også å fortelle eventyr og høre på eventyr. Ja. Og siden vi har eventyrfredag, så er det den beste dagen. Nå må jo vi si ha det på snipp, snapp, snutemåten. Ja, det er sant. Så skal vi gjøre sånn som pleier da? Ja. Men tror du kanskje snuten har lyst til å være med på det, eller? Ja! Yes! Ok, da gjør vi sånn som vi pleier. Jeg teller til tre, ja. Og så sier vi ha det på snipp, snapp, snutemåten. Ja. Ok? En, to, tre! Snipp, snapp, snute! Så er denne podcasten ute!